Bir. Ja, ja, sånn. Det var det. Resten av kvelden, så dere bør ikke være redde. Gratulerer med dagen. Takk for mye. Se på, min herre. Hvordan føles det? Ja, kan man tenke det. Ja, for oss som er midt i 30-årene, så er det litt vanskelig å forestille seg, selvfølgelig. Ja, det er det. Nei, altså, du vet det der med å gå på en sånn som skal være litt surprise party, som det heter på norsk. Overraskende selskap. Ellers så vet man hva man skal grue seg til. Nå vet jeg ikke hva jeg skal grue meg til. Nei. Det kan skje ting. Har du tenkt over hvilke som følgere får for deg å bli 60? Ja, den viktigste følgen er vel at man har levd lenger enn man kommer til å leve. Mm-hmm. Så, det er ikke noen honnørbilletter ute og går? Jo, jeg har fått tilbud om honnørkonto i banken allerede. Ja, ekstra høy. Det er ikke sant noen. Nei, men jeg hørte det var en som sa, venn av meg som sa at det her med sexpress, at det oppfattes veldig forskjellig i forskjellige aldersgrupper. Altså, når man er 40, så oppfattes sexpress på jobben nærmest som en slags frynsegode. Når du er 50, så oppfattes det som eldrehjelp. Jaha. Men sexpress på jobben når du er 60, det oppfattes som aktiv dødshjelp. Ja, altså, ja. Da har jeg perspektiv. Ja, da har jeg bare en bønn til deg. Ja. I kveld så er det jeg som bestemmer, og vi skal bare feire deg, Rolf. Ja. Følg med. Thank you.
Ja. Rolf, 60 år og greier. Jeg er veldig stolt over å få være med og hylle deg i dag. Ikke bare som kollega og venn, men også som hortenser. Og da vil jeg på vegne av alle fra Horten, marinemusikken og meg selv, få lov til å gratulere med dagen. Du skal få litt kake her. Jeg er ikke helt sikker på om det er det du har lyst på akkurat nå, men... Hvis hun gjør det... Men du kan jo i alle fall vente litt med, kose litt med. Gift er jo, så jeg behøver ikke tenke på det. Var det det minste du falt? Du, Rolf, var det ikke egentlig sånn at du drømte om å bli marinemusiker? Jo, men bestemor, vi synes du har usikker arbeidsplass. Da er vi veldig glad for at det var mange som da tok sjansen. Ja, men du skjønner, det er en usikker arbeidsplass. Dette korpset har overlevd til tross for veldig mange forsøk på å få den nedlagt. Men det heter nå den kongelige norske marines musikkorps, og det er vi veldig glad for å ha i Horten. Ja, tenk deg hva det betyr en by som en gang hadde 11 000 innbyggere og hadde 30 profesjonelle musikere. Det hjalp godt, det. Det er ikke gærent, det. Nei. Tusen takk for at du kom. De skal ikke gå ennå, de. Nei. Jeg sa kom, sa jeg. Ja, akkurat. Ja. De skal spille over. Ja, vi skal det. Hva skal vi høre, Grete? Valdresmarsjen. Vær så god, gutta. Thank you.
Kjære Rolf, ved slikt et høve vil man ofte tørke støve av noen gamle sjefsfossiler. Ja, jeg ser nok at du smiler, for du husker din litt sære NRK-ske karriere. Du skulle drive med satire og komikk fra 9 til 4. Statsansatt humørarbeider med pensjon og gode greier. Men du, hvilket jeg beklager, sa opp etter 40 dager. Før og etter fikk du drive slalomrenn i yrkeslivet. Fra musikk og film og plater til reklame og teater, fjernsyn, bok i samme jafset. Jeg skal si deg at du grafset grådig til deg da du barket løs på livets supermarked, slik at du kom helt til topps blant kulturens blanda drops. Ja, på alle slags nivåer er du en forstå seg på'er. Du har med dypsindig mine uttalt deg i hytt og pine, diskutert og snakket høyt om ting du ikke vet det døyt om. Særlig har du stilt kanonen inn mot mediesituasjonen, og du la, det vet du selv om, ikke mange fingre imellom. Men vi lot oss da forsone, til og med i tekst og tone, vidd og ånd, og alt den rommer i et praktfullt utstyrsnummer, som er gjemt på hell og lykke, som et fjernsynsk mesterstykke. Det er klart, sånn kunst, det ender med at man blir gode venner. Stort sett har du, som du pleier, vandret dine egne veier, selv om du nok også hitter forbilder og favoritter. En du titt har brakt på banen er den franske fjertomanen. Han som den store sensasjonen som besteg teatertronen ved å snu, ja altså halen, mot sitt publikum i salen, både bermen og noblesen, mens han fjertet marseillesen. Du har skrevet flere sted om, side opp og side ned om, at du skulle gitt store summer for et slikt finalenummer. Nei, det er malplassert å tale her i kveld om noen finale. Tvert imot tar denne kroppen stadig nye steg mot toppen. Vi ser frem som sultne hunder, mot all verdens vesens stunder, nye Børson-varianter, Leopold og Charlies tanter. Vi beundrer farveklatten med den corny marvehatten. Takk og hyldest blir en ramme omkring dette festprogrammet. Mange hundre tusener ser det. Alle ber meg gratulere. Ja.
Det var nesten den eneste mannlige gratulanten i kveld. Ja. For en eller annen grunn som ikke jeg helt skjønner i hvert fall, da, så er det kø av flotte damer som har tenkt å gratulere deg. Og her kommer den første, Kari Simonsen. Oh. Hei. Hei, da. Det blir veldig mye flestig. Sånn, vær så god. Hva synes du? Deilig. Ja, så da det, Kari. Sitter du her litt, ja? Sug og kos deg. Se, det ja. Det er noe fint. Jeg har ikke lov å ta sånn det. Dere er jo egentlig gamle kjente, dere. Det er lenge siden du traff han første gang. Ikke gamle, jeg kjente. Ja, akkurat. Ja, vi er vel sånn cirka noenlunde samme årskull. Så, årskull, 55, ja. Ikke sant du også? Hvor møtte du Rolf første gang, da? Ja. Aula-kjelleren, tror jeg. Nei. Jeg spurte ikke om hvor du traff henne, jeg spurte om hvor hun traff deg. På Ormlet, pensjonat. Ja. Da trodde jeg i to døgn at du var litt evnevek og bare spilte mot månen. Jeg ble innbilt den, nemlig. De pekte på deg og sa han er veldig søt og sånn, han snakker ikke, men han spiller veldig glad i å spille mot månen, så han går ute hver natt. Og det gjorde du. Du gikk ut og spilte klarinett mot månen. Du vet hva man kan fortrenge. Ja. Men altså, nå i jakttiden, som jeg bare får lov å understreke en ting, at jeg takker sjansen på å bli satt skuddpremie på. For det blir jo hvis ikke jeg nå da viser noen av disse gamle stjernekuttene med dere. Ja. Så vi fyrer løst med en gang og ser på noe av det disse to har prestert. Ta den frakken. Hva er frakken? Ta den. Jeg må føle litt på det. Ja, her var det jo ikke noe for tålet, så de kan bare ta koppen deres og gå. Jeg har alltid visst at du kom til å gå i din fars fotspor, vet du. Nei, mor, jeg vil helst gå i min egen fotspor. Uansett så klarer du det med det kloke lille hodet ditt, vet du. Hvor søt og snill du er mot deg. Takk, mor. Mor, for å snakke helt ut, jeg vet hva jeg vil bli nå. Jeg har bestemt meg. Det er ikke lett å bestemme seg for et yrke, mor. Nei. Jeg har bestemt meg, mor. Vi kanskje ikke skal komme som noen overraskelse for deg. Mor? Ja. Mor, jeg vil bli menighetssøster, mor. Gutten min! Du, len deg over hit. Jeg må viske deg nå. Du kan ikke viske, vet du. Du kan... Jeg er nødt til å viske deg nå. Du kan godt si det høyt. Det er så dumt med voksne som sitter og visker på kafé. Det er det verste jeg vet. Du vet det irriterer meg, men du behøver ikke å viske høyt. Du kan snakke høyt, men kan du viske det, så kan du si det høyt. Si det høyt, jenta mi. Slekken din er åpen! Jeg er kanskje snart litt utålmodig her, ikke sant? Ja, jeg vil ikke, jeg kan helt frivillig. Ja. Si meg en ting. Tror du jeg kommer til å voldta dem opp på den stolen der, va? Nei, Gud vet. Men kanskje for eksempel at jeg går oppå der, og så ser du det i snittet, så står jeg der bare i sokkeholdet. Så tar du sånn, litt av sånn bedøvende sprøyte og setter bakfra på meg, så misbruker du kroppen min. Jeg har fort gjort det. Jeg kan si dem altså én ting, at de som person interesserer meg overhovedet ikke. Jeg er kun interessert i én eneste ting. Akkurat. Der har vi det. Ja. Jeg har lyst til å bli blodig. Si meg én ting. Hvor mye av dette er planlagt, og hvor mye er improvisasjon? Der var det nok en bit som var ganske godt planlagt, hvor det gjelder å huske manus som du har senere. Det var ganske mange. Ja, akkurat den delen der, ja. Det var ganske mye scener som ikke var så veldig planlagt. Ja. Nei, der ble ikke vi litt over... Vi tar en sløyfe derfra til dit, sier Rolf. Det blir cirka sånn og sånn, ja, og da får jeg det i trynet akkurat som publikum, ikke sant? Men du er så god når du ler. Ja, men prøvde du noensinne bevisst å lokke henne ut på tynn is? Å, ja. Ja. Nå tenkte jeg på å le, da. Ja, da. Gjør det. Men det hender vi gjør for å se om vi kan bruke det. Jeg tar seg opp på forhånd, så kan klippes ned hvis det ikke fungerer. Men jeg husker det var en lang bit av det, hvor jeg var opptatt av om du som sykesøster vasket deg, og du hadde noe forhånd med leg. Var det der du plutselig kom med klisteret noe dritt om? Ja, det var det. Jo, det var det. Jeg tror det var i den. Det er sånn du er sikker på i farta går ut, og så blir det. Ja. Hvordan henter du inn igjen den personen som du ser er i ferd med å skrive veldig ut av? Det gjør jo ikke noe, for det er mange ganger sånn, så sitter informasjon eller sitter i sånn jobb, begynner å le av folk, når de begynner å bære seg. Og jeg har hørt folk på legekontor som sier at det der er ingenting mot hva vi opplever daglig.
Både med løgner og med ljuger på seg sykdommer. Og det. Nei, men på scenen er det litt vanskeligere å ta seg inn. Da må man alltid løpe ut litt og ta et glass vann. Du pleier å ta det, ja. Ja. Men Rolf, når det gjelder deg, vi har jo revy og vi har teater. Likevel er det vel dansen som står ditt hjerte nærmest. Oi, ja. Men du vet, som hun som er gammel musiker, og det er sjelden musikere danser. Danser ikke du i det hele tatt? Nei, også jeg gjør hvis det er storband. Og det er dans og slåfox. Da er en fin dans der. Rett fem, og så snu hjørnet, og så opp, og så snu hjørnet igjen, sånn. Så det kan ikke danse. Jeg har gått på Svas, primært på Svas dansekonservatorium. Men vi saboterte de vanskelige dansene, tango og sånt, men jeg kan foxtrott. Mm-hmm. Og det, jeg har danset, ja, på Toto Osvolds 50-årsdag, da var det storband og slåfox. Da danset jeg en hel kveld. Ja. Er du like opptatt av storband du som han er? Jeg vet ikke hvor opptatt Rolf er av storband, men han er sikkert litt mer enn deg. Men jeg tror han var sånn som når vi andre tegnet biler når vi satt på skolen og var små, så tegnet han storband. Altså. Ja, det er noen fortalt det, for det var hele kladdeboka min var full av storband. Det var den tiden hvor, husker du, Glenn Miller story, Benny Goodman, Tommy Dorsey Brothers og sånt. Det var storband hele veien, og de reiste seg og spilte, og det var ingen som spilte sånn i orden. Det var stor det. Du, vi har jo en storband her, og vi har en profesjonell sanger. Så nå kan dere sitte bare og nyte det, folkens, for her kommer vårt storband og Per Müller. I wined and dined on a mulligan stew, but never wished for turkey, as I hitched and hiked and drifted too, from Maine to Albuquerque. Alas, I missed the Bozarts ball, and what is twice as sad, I was never at a party where they honored Noel Coward. But social circles spin too fast for me. My whole Bohemia is the place I wanna be. She gets too hungry for dinner at eight. She loves the theater, but never comes late. She never bothers with people she'd hate. That's why the lady is a trap. She doesn't like crap games with barons and earls. I won't go to Harlem in a minute, pearls. And she won't dish the dirt with the rest of the girls. That's why the lady is a tramp. She loves the free, fresh wind in her hair, life without care. She's broke, but it's okay. Hates California, it's cold and it's damp. That's why she loves the free, fresh wind in her hair, life without care. She's broke, but it's okay. She hates California, it's so cold and it's damp. That's why the lady, yeah, that's why the lady, that's why the lady is a tramp. Jeg er jo her, jeg. Ja, du skjønner det at
han har jo ikke invitert moderen sin. Har han ikke invitert deg? Hey, men jeg har lurt meg inn, skjønner du. Det var da en lykke. Du, og så her har jeg skrivet en tale. Ja, for jeg fant ut at jeg ville skrive den, for hvis jeg skulle stå der og sånn, så ville jeg ville bli så rørt, vet du. Ja, det er veldig fort. Ja, du, kan jeg ta den nå, synes du? Ja, det synes jeg da, Janne. Skal jeg komme her og se den rett i øya? Si sannheten. Kjære jubilant! Ja, han er bare 60, han hører ikke dårlig, så kan han ta litt lavere. Kjære jubilant, kjære gutten min. Samme hvor gammel du blir, så huser jeg den nydelige vesle nurke som lå på stellebordet og vinte og skreik. Helt lyserød var du, og myk som en diger fersken. Ja, egentlig så skulle du vært tvilling da, men så kom du ut alene. Da du var 5, så fikk du din første matrosdress, kjøpt på marinens overskuddslager. Størrelse stout, sto det. Jeg vil bli sjømann, sa du der du sto der med den nye matrosdressen. Sjømann, du liksom. Nærmerket du å le. Du som ble sjøsjuk, bare du la deg i badekarret. Men én ting skal du ha. Du har alltid vært så flink til å rødde. Alt hadde sin plass. Blader og kongler og frosker og alt det rare du samlet på. Alt var satt i system. Den gutten blir lagerdirektør, sa jeg. Og hva ble du? Behøver jeg å si noe mer? Men ble du gift? Ga du moderen din den gleden å få et lite barnebarn? Ikke du, nei. Du bare dro hjem den ene håpløse jenta etter den andre og gjorde det, og sendte meg ut på bingo, mens du lekte Casanova på sofaen. Nei, det har ikke vært lett å være moderen til en sånn påståelig og egenrådig stavbok som deg. Men det skal du ha. Du er sånn passe edruelig. Og røyke gjør du kun ved festlige anledninger. Og dem er jo heller få. Nei, en stuegris er du. Og en stuegris blir du. Moderens lille nasse nøff. Ja. Nå holdt jeg på å glemme pressangen. Jeg har pressangen her, skjønner du. Et lite øyeblikk, så bare jeg får opp veska mi, vet du. Usha meg, jeg er varm. Ser du det? Så liten har du vært. Ja, gratulerer. Det er lett å bli rørt selv om man har ferdig manus, synes jeg. Ja da, og gripende. Har du noen gode råd mot det å bli veldig rørt? Jeg har hørt et råd, jeg lurer på om det ikke er statsministeren som bruker, som også er, sier hun er lettrørt, og det er å ha noe sånn spiss nede i skoen, som en gang du begynner å bli rørt, så tråkker du til på det spisset, og så avleder du rett og slett. Så ja. Statsministeren har tegnestift i skoen? Jeg har hørt det, at det er mange som, det er et kjent triks, fordi det å være lettrørt er ikke så lett, det. Nei, det er ikke lett. Nei. Det er ikke lett. Ja. Hvordan er det å være modern? Altså, kan du skille deg fra den rollen i det daglige? Ja! Det skulle være mange. Ja, kan hun det også? Ja, da, ja, visst kan hun det. Det eneste jeg vet, som hun har tendenser til, når vi har vært ute og reist og sånn, det er sånn, pass på, ta på litt sånn i halsen, så er det litt skjerf, det er så fort. Det er litt sånn modelig, sånn at det ikke blir hes. Ja, ta på sånn kort med skjerf, ja. Ja, mens de da sitter her og kokulerer litt og snakker om gamle dager, så kan jo vi andre da unne oss noen av de riktig store klassikerne. Å, nei. God dag, gutten min. Vi kom så fort vi kunne for å hilse på deg, ikke sant, Oskar? Ja, så har TV-en gått stykker. Hvordan visste du det? Jeg sa det i Dagsnytt. Neimen, så elendig han ser ut. Ser han ikke elendig ut, Oskar? Stå. Ja, men du er da vel fremdeles gutten min, hvis jeg...
Det er klokka 10. Den har vært ute i 11 timer. Å, nå kommer den. Hun var mot fjellet, i dypet, til fossuelle. Vi vandret fremme godt. Fikk du noe? Fikk og fikk, det er to forskjellige ting, det. Si hva du fikk, da. Nei, jeg fikk. Ja, du har vært ute så lenge. Får jeg se hva du har fått, da? Det var litt av hvert. Ja, får jeg se. Kan jeg vel vise meg hva du har fått? Egentlig var det mer litt enn hvert. Nå, men heller tusen. Du, skal vi varmrøken, eller skal vi kaldrøken, synes du? Vil du ha litt middag? Ja, gjerne, ja. Kom ut, da. Å, nei da, jeg kommer aldri ut herfra før du har kjøpt tilbake leiligheten. Ja, kjøpt tilbake leiligheten er ikke riktig, riktig, du. Altså, det er bare fordi at du ikke har fått noe mat, at du rabler for det. Rabler ikke for meg, jeg vil ha tilbake det under bordet. Ja. Her er det mye deilig mat, altså. Hva er det for noe? Men det er fruen til han der, Stein. Hun er flink til å lage mat. Å, her er det så mye godt, altså. Hva er det du spiser, da? Her er det roastbeef. Roastbeef. Og så er det sånn mimosa-salat, tror jeg de heter. Og så er det helt sånne nye poteter med sånn dill på. Og så er det noe nydelig. Å, nei, men du, det tar så godt ut, altså. Du, det er sånn nydelig med sånn sos på. Og hva smaker av den sosen, da? Ja, men du, det var nydelig. Du tror ikke jeg har kjent noe så godt, jeg vil du ha. Gå bort med det. Kutt ut. Gå vekk herfra. Gå bort, din sadist. Du er en heks. Nei, men. Tenk også å snakke sånn til moderen sin. Ja, ja. Da skal jeg prøve med litt nervegass, ja. Hva skal du prøve med? Jeg mente ikke det med heksa. Modern. Hva er det du gjør nå? Hva er det som foregår? Snakker ikke på! Bare holde på, for jeg holder på nesa. Jeg kjenner ingenting. Jeg holder på nesa. Jeg holder på nesa. Hvor ble det da? Hva gjør du nå? Har du brygget ut noe nytt sånn heksebrygg nå? Er det du driver med foran her? Og du sender inn mat, jeg ser det. Hjertelig takk. Tusen takk skal du ha. Hvordan er det å se det om igjen? Jo, den siste husker jeg spesielt godt, for det var nesten ikke inne i kamera. Jeg bare satt inne på do der, med all manus på veggen, og bare leste opp. Så jeg var på fugghalkningen. Det var bak den døra hele veien. Ja. Men det er utrolig mye som jeg ikke husker. Ikke har sett. Husker moderne alt, da? Nei, da. Men det er artig å se det igjen. Jeg er for glad for at du fikk kjempet deg inn her i kveld. Ja, takk. Har du vært fornøyd med feiringen så langt? Jo. Så vidt, men jeg liker bedre sånn klassisk musikk, jeg. Den kommer nå. Thank you.
Kom, o elskede. Kom i mine lebers favn. Bør! Takk for såpa! Du skulle kjent hvordan det lukta til han O.T. Olsens enkes efterfølger, Josefine! Det så ut som du trivdes i rollen som Bør. Ja, det gjorde jeg. Det var en lang periode, men det var veldig moro å være med på en sånn musikkspill som ble tatt fra, så å si, fra A til Å, helt fram, altså fra idé og klekke videre. Nesten lyst til å sende hilsen til Harald Tusberg i forbindelse på hans tekster. Nei, minnet strømmer på. Det var en veldig lang periode, og hadde mye glede, altså. Hvor mange forestillinger spilte dere? Ja, vi spilte jo først i Oslo, og så turné, og jeg tror det var en, må blitt en 500-600 forestillinger av det, og så Trøndelag Teater også. Ja, var ikke mer. Var ikke mer, nei. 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 Men det en ting jeg savner med Rolf Esenlund. Mm-hmm. Jeg har aldri sett deg spille en sånn førsteelsker. Nei, det har vel ikke blitt det, da. Merkelig, jeg har søkt og søkt, men... Har ikke fått rollen? Nei, jeg har gjort det noe. Jeg har liksom gått gjennom de gamle tingene og sjekket. Det nærmeste jeg har kommet når det gjelder deg og førsteelsker, ja, det er at du har bodd sammen med en mann. Ja, det er
men det var, var en meget speciel mand. Ja, det var det. 10 måneder, så vidt jeg vet. Ja, kan stemme det. Ja, da skal vi tilbage til... Skal vi tilbage til... ja, hvad kan det være? Si det du. Nej, jeg har da ikke peiling. Jeg har ikke levd så længe. Jeg har bodd sammen med så mange mænd, jeg. Så jeg altså, nå tenkte jeg på vår svenske... Sven Bertil Tog. Ja! Og deres... Ja, vi spilte jo et homofilt par. Ja, han spilte liksom han, og jeg spilte hun. Så, ja, hva heter det da? Albin spilte jeg, og George spilte han. Hvilken forestilling var det? La Cage aux Folles. Skal vi ta en liten titt på de to elskede? Mhm, finnes det? Vi fungerer som stjerner for en va-va-va. La det bli vinter, jeg har jo varmen. Som gjør meg et svimmel og varm. Og alt blir så. Og alt blir så. Nei, jeg går med deg, herre kjære. Efter en lykkelig skilsmisse, så er han nå omsider tilbake i Oslo, Sven Bertil Tog. Hvila vid denna källa. Vår lilla frukost vi framställa. Rött vin med pimpinella och ännu skjuten veckas i. Klang var uthäljer bulla i våra korgar överst fulla. Tömda i gräset rulla och skänk och ånga. Källa för våra valthorns klangkusin. Valthornens klangkusin. Himmel var denna runden av friska lövträd sammanbunden. Vidgar en plan i lunden med strötta gångar och behag. Ljuvligt när löven susa i svarta virvlar grå och ljusa. Träden en skugga krusa i under flyas fläkt och drag. Ta gulla, ta vid denna måltid stund. Ditt glas som jag. Himmel var denna runden med prisa blommor tusen slag. Av blommor tusen slag. Nymfen, se vad hon kliver och så beställsam i sin iver. En ägg och en oliver upp på en rosig tallrik bär. Stundom en sked på nöser
och över bunken gräddans löser floret i barmen pöser när hunden mandeltårtan skär. En kyckling där av den hon vingen river nyss kallna där. Nymfen ser var hon kliver och svettas i ett kärt besvär. Svettas i besvär. Äntligt i detta gröna får du min sista avsked röna. Ulla, farväl min sköna vid alla instrumenters ljud. Fredman ser i minuten sig till naturens guld förbruten. Ren ur surtuten avklippt en knapp vid karons bud. Kom hjärtas gud att fröjas ett med löna med back i skrud. Äntligt i detta gröna stod Ulla sista gången brud. Sista gången brud. Ja, unnskyld meg, jeg jeg har fått lov å bare smitte innimellom. Jeg skal være veldig kort. Jeg, ja, du vet vel ikke, husker vel ikke meg igjen, for jeg har jo bare skrevet til deg. Men altså, jeg heter da Jorunn Karlsen og kommer fra Askim. Og vi har en fanklubb der nemlig. Og det er 7 damer av oss da, vi har en syklubb. Men altså, du er liksom hovedpersonen der da, nesten. Og dermed så har, jeg vet ikke om du husker det, men altså i fjor da du hadde bursdag, så lagde vi lagde en sånn klokkestreng til deg. Da hadde vi brodert inn altså alle 7 navnene nede, og bare så vidt det fikk plass da, men jeg sto ikke midt på, men nederst. Men altså, det hadde vi tenkt at, vi trodde at det har du bruk for, og så tenkte vi at, liksom, vi følger jo med deg da på alle måter, og vi ser blader og sånn, og så vi og tenkte vi at det er noe han trenger, tenkte vi, det er noe han har lyst til å ha i hjemmet sitt, og det er sikkert på fruen har lyst til også. Og derfor vi har gjort oss veldig flid med denne her, så det kommer til å bli ganske overraskende da. Bare vær litt forsiktig, for det er litt sånn opphøya broderier innimellom, så ikke, sånn at liksom, hvis du setter noe glass der, så kan det bikke over, så bare pass på mellomrommet. Men altså her er verket vårt. Et øyeblikk. Den rosa, den er min. Den har jeg gjort. Det er ikke mulig. Ja, så Miriam var så, hun var ikke noe flink med de der. Hun kan ikke rose, så hun tok mer i kvistene. Du opplevde å se deg i bunna, da hadde aldri trodd. Ja, ikke jeg heller. Så det er håret. Det er en profanering av bunna. Det er altså Elsa Lystad, om noen skal være i tvil. Ja. Vær så god, sikkert. Hei. Er det din bunad? Nei, det er ikke lovlig bunad. Jeg skal prøve å få kjøpt den. Du skal prøve å kjøpe ringesøller, ja, vet du. Ja, det er så vakkert. Ja. Og så klær det meg så godt. Ja, det. Alt, det stemmer liksom. Nei, jeg har jo. Aldri hatt bunad du privat? Jo, jeg fikk det. Min mor fikk sydd en sånn Nordfjord-bunad, for hun var fra Nordfjord. Ja. Og det var sånn ren profanering av bunad. Sansegal nummer 7 da. Sånn blåfiolett leppestift til den. Det var ganske stygt. Så det var det. Men, ja. Ja, nå har jeg opplevd det også. Ja, det var kort.
Likte du duken der, da? Ja, flott. Åh, det tror jeg Ruth blir glad for. Ja. Du kan ikke det. Det er ingen som kan sånn. Ja, jo, noen kan det. Ja, men det er vanskelig. Det er for vanskelig gaver. Det er veldig vanskelig, ja. Bare pass sånn. På når det kommer noen. Ja. Ja, det virker nesten som jeg egentlig bare kan forlate åstedet og la de to sitte og prate sammen. Nei, det har vi ikke tid til. Nei, vi har ikke tid til det, nei. For vi hadde nemlig helt andre planer, vi. Vi tenkte at vi skulle se på noe av det som dere har gjort sammen. For det er sikkert også noen av dere der hjemme som husker noen av disse episodene. Ja, det regnet oss, veldig, og det var sånn blåst at... Det var det. Men jeg bryr meg ikke noe om regn, jeg. Nei, regn, det er jo det. Du kan regne så mye du vil for meg, det. Du kan nesten regne med regn i det landet her. Nei, litt regn gjør bare godt i bondens duggsokker, er ikke det? At bonden har tatt sine duggsokker på, er ikke det regnet? Er det ikke Martha? Gamle, gode Martha. Ja da, hvor har du vært hele mitt liv? Du har ikke forandret deg en tødle. Så her får verten lov å ta seg en liten velkomstklem. Ja. Kan jeg slå opp en liten en? Kan jeg gi deg Martha, så du blir litt i fart, da? Ja, ja. Det så ut til at den siste her vakte fram minner også hos dere. Ja, det var så håpløst. Det var umulig å få løst den opp, vet du. Ja. Hun var bare der. Det er det du alltid har holdt på med, vet du. Det må du innrømme selv. Du er alltid på jakt. Prøv å få noen til å le på scenen, eller hvor det nå måtte være. Egentlig Bo Hermansson som bruker uttrykket lyster i øgonen. Når du får det der blink i øyet, kan du også spille. Men du er ikke lett for å le. Nei, ikke, hverken Aud eller jeg. Nei, vi er de som er stridige. Ja. Vi lar oss ikke, overmanne deg. Vi tar det helt. Nei, men når du overrasker, sånn som når vi spilte Den grønne heisen, og du... Og så hadde han en sånn liten sånn fes på hodet. Og så var det egentlig mer som at vi skulle liksom være beruset. Begge to ante ikke at vi var fulle, for vi hadde aldri drukket hele vår liv. Og så falt han liksom ned, og så mistet han den der fesen. Og så sier han, unnskyld meg, jeg slapp en fes. Bare på øyeblikket. Ja, men det er sånn, det er ikke bare sånn. Nei, det. Hele veien har du klart det. Er det ikke det? Er det ikke på en stor skuespiller, da? Nei, ikke sånn som... Han er jo så verbal. Det kan fort bli misbruk. Man må være litt forsiktig med det. Han er veldig, veldig treffsikker der, altså. Mm. Men det er kjempegøy. Ja. Ja, det er det. Ja, nå kommer jeg helt ut av det, vet du. Ja, du må. Men er det sånn av og til at man kommer ut av det med vilje, som vi sier av og til, hvis man spiller revy, eller... Ja. Det hender jo det. Altså, det stopper der hvor det minste aner nært. Og så må du altså gå videre noen gang. Det er en regel at du for eksempel aldri stopper i en sang. Du synger aldri tralala, men du sier noe uforståelig. Du sier, jeg små, det er en fas, og du må deg. Da tror folk bare det er en feil med høytalene lenger. De ikke hører ikke hva det er. Jeg har en som er litt stolt av. Det var fra Børre Børsson. Det er to vers der som heter Om forlades Ose Bensen. Der sitter jo orkestret nede, og dette skal man altså aldri gjøre. Et sånn intern gag, som det heter. Men jeg kunne ikke du med. Og jeg begynte nemlig feil. Jeg begynte på annet vers. Og da så jeg på manøvrer med en gang, og hele orkestret var klar og går nå og later som det bare var ett vers. Men vi fikk litt hverandre signaler, slik at jeg tok første vers som annet vers. Sånn, og bytte han, og annet vers ble første vers, og første vers ble annet vers. Og så skal jeg si, når jeg synker sammen på gulvet, da kommer Gammalbør og sier, hvordan går det, Bør? Og så sier jeg jo, jeg grosserer denne konkurs. Da kunne jeg ikke drive med det, sa jeg. Grosseren syng på siste verset nå. Det var bare signal, en takk til Grava, altså, for det var bare de som lo. Da skal jeg prøve om jeg kan huske bedre nå, da jeg skal introdusere vår neste gjest. Det er en meget spesiell dame, som jeg vet at... Og Rolf og jeg har stor sans for, mine damer og herrer, vår kulturminister, Åse Kleveland. Applaus.
som en morsom mann. En som har levd lenge. Jeg vet om en morsom mann. Og vi har lett lenge. Han gir oss glimt av oss selv inn i speilet bak riset. Han er klovnen den vise. Med spøk i en alvor stund. Han er en epoke. Gå inn i en vesenlund. Der finnes narren den kloke. Hva har vel det å si at Rolf fyller 60 med alt som han har å gi? Humor er det vekst i. Latter forlenger jo livet, så ingen kan undre om Rolf han blir 100. Hva er det vi ønsker nå? Hjertelig til stede. Gi den lenge leve må. Klovnens alvorlige glede. Livet sånn han må undres ifall Rolf han blir 100. Hipp hipp for en morsom mann. Hurra så det synger. Vi gratulerer med dagen og hyller deg så det svinger. Gratulerer med dagen, Rolf. Dette er blond, men dette er en gullhatt, ikke en rød hatt, som du ser dette ensemblet her. Ensemblet er fra Chateau Neuf, fra Chorus Line. Chateau Neuf, det er liksom, vi oppfatter det som din scene da. Det har jo vært det. Sommernytt i Roel og Lacage og Foll og Oliver, Charlies tante, Hello Dolly, Ut av drift. Ja. Så vil si at Chateau Neuf som teater hadde ikke eksistert uten deg. Det vi skal ha det. Det vi skal gjøre nå er å gjøre et nummer fra Chorus Line. Jeg vil tro at han er en kjærlighetsballade på engelsk, heter det. What I Did For Love, det er en kjærlighetsballade, men det er ikke til noen menneske eller til en mann eller sånn som du hører Ingvild synge. Det er en kjærlighetsballade til yrke, som du sikkert oppfatter med en gang. Vi
kryss i dag, farvel. Fortell meg om i morgen. Angrer ikke på en dag. Hvem er deg? Tar med meg hva du ga. Du ga mitt liv. Hva du ga mitt liv. Brukte du tegnestifta ut i tåa nå, eller? Skulle ønske jeg hadde den, ja. Det er ofte noe med visse scener i en musical som er sånn at du ser, vi bruker et uttrykk, det knepper i håndveskene. Da tar jeg frem lommetørkleet, ser rundt omkring. Noe av samme effekten på Chat Noir når det var sånn sommershow. Da var det gjerne noe strippenummer. Da tente alle mennene sigaretten for å se uanfektet ut. Så knepte de væsken, og så sa alle konene, hvis det der er noe viser, nå kan jeg vise deg når han kommer hjem. Så, ja. Men det er rart med de sidene av muskelen, altså, den følelsesmessige, den du griner og har lov å gjøre det. Ja. Ja, nå er det kanskje en god del der hjemme som sitter og lurer på at har de tenkt å feire Rolf nå uten at vi skal se snurten av Harald? Men det har vi selvfølgelig ikke tenkt. Her er han, Harald Eide Steen junior. Kjære kollega, gratulerer med dagen. 60 år er ingen alder. Det vet jeg holdt deg på å si, men det vet jo ikke jeg enda. Jeg skal hilse fra meg selv, fra min familie, og fra en mann som du sikkert har peiling på, som bor på tunet hjemme hos meg, en liten gamme. Han kunne ikke komme på festen i dag, hit. Han har ikke smoking, for det første, og han lukter litt. Rart, så han er ikke invitert heller, så det er sånn. Han heter Sylfest Rutle, denne mannen. Og jeg har lovet å fremføre noe av ham, da. Han ville vel introdusert det sånn. Kjære Rolf. Jeg skal framføre en sång som jeg har omsatt fra amerikansk til vårt språk. Denne framføringen, det er jeg... Den heter på amerikansk Pick yourself up. Det betyr ta deg sammen nå. Men jeg har valgt å kalle han for Kom skal jeg syne deg tutten min. Kom skal jeg
synd er det kutten min. Han er så jev, han er så fin. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå at hen igjen. Jeg visste ikke at skrattla sto så rein og god som heste ho. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå at hen igjen. Et særlig syd på staden, ja, jeg sitter det som min sjøfør. På morgenpromenaden, det er eit i alt det gjør. Ja! Hvorfor skal jeg si når jeg tutten min? Han er så jev, han er så fin. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå han ned igjen. Den, den gir det blir da. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå han ned igjen. Jeg visste ikke at strattla sto så rein og god som heste ho. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå han ned igjen. Særlig syd på staden, ja, jeg kjenner det som innsjåfør. På morgenpromenaden, jeg er eit i alt det gjør. Ja! Kom, skal jeg syne deg, kutten min. Han er så jev, han er så fin. Ta på han nå, kjenn på han nå, og gå han ned igjen. Ja! Gå han ned igjen. Gå han ned igjen. Hey! Gå han ned igjen. Blipp! For dere to. Hei, hei. Gratulerer. Takk så mye. Oi. Skal jeg oppe her? Ja, du får stille deg der, du. Stille deg her. Jeg holdt på å si at dere... Ja. Skal du bli kvitt den mikrofonen, er det du prøver på? Det vil du ha, ja. Kan ta den i lomma, ja. Ja, gjør. Ja. Altså, dere er jo på mange måter et begrep innen norsk underholdning. Jeg tenker på Vesensten. Ja, vi var veldig. Ja. Sin tid. Ja. Det var rart å stå med storband, for da den siste revyen vi spilte sammen, så hadde vi storband. Det drømte vi om hele de årene som gikk foran. En gang skal vi ha storband på scenen. Ja, så svingte vi til, altså, ordentlig veldig, veldig, veldig forsiktig. Med sånne små, små gags, og så plutselig så satt jeg, vet du, noen trommer, så var det... Så var det... Det var så... Da ramlet huset ned, vet du. Det var... Men det var jo TV som vel først og fremst var medie for dere? Ja, det var det. Ja, det var det. Og det er det startet. Ja, på en litt rar måte. Harald var produser. Ja, egentlig. Ja, jeg skulle være tekstforfatter. Ja, ja. Men så skrev vi så gjerne manuskripter på sånne restaurantlapper og sånn. Vi var ofte ute og spiste. Og, ja. Og så, var det... Og spiste oss sånn? Nei, vi torde ikke å gi... Ja, vi spiste oss sånn, ja. Vi torde ikke å gi det til skuespillet. Det var jo ordentlig skuespill. Vi kunne ikke lese noen lapper med runde flekker på forskjellige ting, så vi fant vi gjør det selv. Så tok han turen ned fra produserommet, så tok jeg forlåt min skrivepult, og så gjorde vi ting sammen. Sånn begynte det. Rent tilfellighet. Ja, vi kan jo da se på noe av det som disse gutta har prestert til sammen, nemlig Vesensten. Hold oss og ned, tar seks på gateret. Tar seks. Tar seks. Tar seks, tar seks, tar seks. Nå få. Den har seks på gasset. Jeg la båret gå, jeg. Båret går. Den har ikke to på gasset. Den har... Akkurat, ja. Ut. Bak opp. Rødt eller sunn? Tåre rødt. Den er stengt, dessverre. Det er stengt her, ja. Den er over fem. Det er stengt her. På polen. Jeg knuser bønna din til grym min venn. Ja, kjærlighetstante. Ja, kjærlighetstante. Jeg slår deg ned, det er rett. Sa du det? Aldri sagt, vet du. Så må du ikke si det. Må du da vite fra tidlig at sånt nå er det dummeste du sier til jenter. Luft er for alle. Stortinget har besluttet å fragonere Øvlandsdalen til fordel for den industriske bygningen som elektrisitet Oslo Elektrisitetsverk har. Vi har forelagt et spørsmål for overingeniør Fridtjof Gløgg, som er her på Frøvalgskapitlet. Og hva er, kan man si om den fragoneringen som der foreligger? For det første,
Det har aldri vært en floksmidd representeret her at man skal fusionere på en respektinoppfatteren på de to sett som har vært utsatt for innom i pressen på Sverigeborg. Det har vært gjort mange reserier. At man har spurt at alle respekten der er at hun har vært oppfatteren, fordi hun spurte også et par en badis. Så kommer bassen inn i bildet på Sverigeborg-bassen. Ikke på at man er rett personlig. Bingo! Bingo! Jeg kan ikke fri meg fra en tanke. Disse forskjellige rådene som dere har, supperåd og rotfruktråd og hva det var. Dette må da være bare tull nesten hele samtalen. Ja, det var jo en slags abstrahering av språk ofte. Men vi lagde jo mange sånne råd. Det var ikke fra supperrådet, det var fra rotfruktrådet. Det var det, ja. Men er dette improvisasjon? Ja, det kan gå til det, for du kan ikke skrive ned sånne ting som... Ok, ok. Det var det svaret jeg trengte. Nå tenker vi oss, nå er det 1996, det har gått en stund siden dette her. Nå kan vi finne på et råd i dag, Rolf. Et råd? Ja, altså, kan man finne på noe nå, hvis jeg nå sier til at... Ok, ja, det blir samme teknikk, men det som var vanskeligere å eksperimentere med, det var den der, sånn som du oppfatter TV når du sitter sånn med halvt øre og halvt øye bortpå. Black talk? Ja, black talk. Okay. Ja, svart snakk, altså. Ok, her er følgende oppgave. Du er intervjuer. Han er intervjuobjekt. Og du kan intervjue han om hva som helst. Jeg tar en liten pause og bare venter litt mens dere to holder på. Ja, ta den aktuelt. Boligskatten, er ikke det? Boligskatten er veldig bra. Ja. Ja. Det er mye andre. Hva heter det? Læring kan det hete, ja. Læring. Vi har fått læring som har stått bak den utredning som ligger til grunn for den forslaget om boligskattlovgivning bortover der. Hva er hensikten med å legge frem dette nå? Nei, hensikten er faktisk litt også veldig beklemmelig med sånn adrett med boligskatt. For det er veldig beklemmelig med den adrett der man sin bolig. Er, man ja. Der vil jeg gjerne henge fatt, ta fatt i det som er hovedkonklusjonen, og den kan de jo selv si i læring. Ja, nei, det kan ikke være hovedkonklusjonen, det er noe helt annet. Ja, men når man har holdt på så lenge med en såkalt hurtigarbeidende kommitté som de har gjort, så må man jo en måte legge klart for at de har med det som er premissene og en boligskatt. Ja, men premissene på en boligskatt? Ja, men det er hurtigarbeidende kommitté, men det må ikke bare si meg om det er mange måneder, det. Jeg må si det med det, men jeg sier meg om det er to forskjellige andre skal begge si om det. En er boligskatten, og det er så mye, men det er jo faktisk en sånn mann. Men... En del av disse glimtene vi så, det var jo fra den såkalte «Og takk for det»-perioden, som var omtrent da jeg gikk i shorts. Shorts på hesten? Ja. Senhøst i Telemark. Senhøst shorts i Telemark. Hva var «Og takk for det»? Det var et direkte sendt lørdagsprogram. Det var seks stykker. Det var seks stykker, og vi var seks lørdager, så vi jobbet hele uka og sendte direkte med en fast gjeng. Så hvor vi både spilte litt sånn revyaktige ting og tok opp aktuelle temaer, såkalt være aktuelle. Da gjør vi klart for et aldri så lite comeback, for disse gutta var jo ikke alene i «Og takk for det». Nei. De hadde med seg opp til flere andre, og ta godt imot Kirsti Sparbo, Gunnar Haugan og Sigurd Jansen. Sort og hvitt. Sier et sted tid flyr og uken svinner. Og takk for det. Alt hendte omkring mannen, mannen som måtte lære å le. Folk lo seg bra for sammen. Og takk for det. Det var faktisk alvor med det vi gjorde den gangen. Folk bare lo av oss. Ja, folk lo, men den latteren den fikk sine følger. For eksempel viser det seg det at av alle barn som ble unnfanget, mens mor og far hadde på TV med «Og takk for det»,
60% av de barna fikk utviklet nemlig spasmusridens. Rasmus, hva? Nei, det er altså latterkrampe. Ah. Ja. Det er første gang at man observerte latter i mors liv, det er helt utrolig. Ja, ja, men det er jo en del år siden dette her da. Det er faktisk 27 år, tror jeg. 27 år, ja. Ja, 27 da. Og det er en helt liten mannsalder. Det er en helt liten mannsalder. En bitte liten mann. Men det er jo det da, forstår dere, at en kan jo liksom snu litt på flisa. En kan leke litt med tiden og fortelle at dette jubelåret var jo i 69, var ikke det? 69. Og hvis du tar det tallet 69 og snur det rundt, så får du 96, nemlig det tar på blunk. Men en annen ting, nemlig som er virkelig, det er at folk gikk rundt og sa, og takk for det, sa de, og takk for det, og takk for det. Så mange var det som sa, og takk for det, at hvis de folka lot seg stille opp på linje rundt ekvator, ja, så ville salget av faktisk solfaktorolje her i landet stige rett til himmels. Sånn er det. Vi fleipet med slipstvang, folk geipet til slipstvang. I et om de var med, hvert snobbete sted, fikk aldri ha fred. Uker gikk, og vær med vips, ble det alt å kreve slips med løsnet og slippen. Og takket for det. Jeg ropte ut, jeg kom, jeg kom. Jeg sa, jeg vet, jeg vet, jeg vet. Sånn begynte jeg i min livsens vår. Og da jeg fylte 18 år, så sa jeg vet, sånn er det. Hallo, jeg vet. Men enn i dag, med all min vilje til, så tør jeg ikke påstå jeg har rett. Jo, noe har jeg lært og sett i livets spill. Ved 25 sto allting klart. Kjærlighet, penger, alt var åpenbart. Kjærlighet, jo, den fikk jeg prøve meg på, men oppdaget. Det tok sin tid, jeg hadde mer igjen å få og gi. Man fatter mer som tiden går, og det jeg forsto kan sies med ganske enkle ord. Den dag da noen elsker deg, den er skjønn, jeg kan ikke si det bedre. Den er stor. Men stadig er det gåter i mitt liv. Jeg som aner høstens pust i eget siv. Jeg glemmer gjerne bort en dyster kveld. For en herlig morgen lekte livet selv. Da jeg var ung og dum, så sa jeg, jeg vet. Men desto mer man søker, desto mindre man forstår. Og nå, straks med 60 år på nakken, så har jeg tenkt og spurt. Og jeg fikk takken, for nå, jeg vet.
Jeg vet, man aldri vet om livet, kunsten, gull og kjærlighet, eller venner. Ingenting jeg virkelig vet, og ingen kjenner. Det er alt jeg vet, men det er det jeg vet. Det har vært en ære å få være med deg I kveld, Rolf. Jeg håper du klar over at det fryktelig mange av oss som setter veldig stor pris på deg. Og derfor så synes vi også det var spesielt hyggelig at vi kunne feire denne dagen her sammen med deg. Nå det mange som ikke kan være til stede her I studio, men så vidt jeg forstår så skal feiringen pågå I dagevis. Ja, vi skal jo etterpå på Norsk Teater nå. Der. Og røyke. Ja. Ja, det var nesten satt ny pers du nå. Ja, det var utrolig. Har du røyka på 1,5 timer? Ja, du satt opp nå, jeg kan gå bak og røyke. Nei, det går ikke. For dette nemlig da fra noen av dine mange venner. Mm-hmm. Men jeg hadde lyst til å vise det frem her, for jeg synes det så utrolig flott. Så du kan få sitte og nyte det. Ja. Det har vært et veldig bra motiv, tror jeg. Og så har det vært en veldig bra kunstner. Gullvåg. Gullvåg, ja. Håkon Gullvåg har... Malt dette portrettet av jubilanten selv, Rolf Wesenlund. Var det ikke flott da? Kjenner du deg igjen? Ja. Du, en ting vi lurer på selvfølgelig hvor går ferden fremover? Ja, til Norske Teatret for å røyke, som sagt. Ja, I dag, ja, det skjønner jeg. Ja, men videre så jeg synes det moro med fjernsyn. Ja. Så moro å gjøre fjernsyn. Jeg får nok lyst til å reise igjen tilbake igjen til Motalia og har noen planer der, men det kommer. Det kommer. Men nå skal jeg ha noen dager med fest og glans. Det moro. Ellers så pleier man å feire på teater på scenen og sånn. Jeg veldig glad for at jeg fikk gjort det her på TV på Moderkanalen, egentlig. Mm. Vår begges Moderkanal. Ja, takk. Det moro å se når NRK virkelig smelter til med fulle ressurser. Ja, da vi fryktelig gode. Ja, sånn har jeg ikke. Ja, da jeg. Ja, det skal være brukt oftere I sånne show. Ja, sånn som det var faktisk. Ja. Ja. Vi har da besluttet at du skal få lov å ønske deg finalen I kveld. Det synes vi var naturlig. Ja. Og da har du vel tenkt deg lenge og vel om før du har valgt. Ja, da har jeg valgt noe som jeg overhørte, eller hørte svært dels godt på Kongelig Norske Marines Musikkårs fyrverkerikonsert I forbindelse med Vestfold Festspill. Der var Sven Bertil Tome og Fergeleis Kor fra Horten var med. Og det var et sånt tutti-nummer, et all-nummer. Her tror jeg Gardens veteranstorban også, med Gorder skal være med, og marinemusikken som her. Og det med Sven Bertil Tome som solist, og med noe av det fint som skrevet av kjærlighetslyrikk, tror jeg, av Evert Taube. Sov på min arm, eller som vi kjenner den, Nocturne. Det var en lang og god innledning til avslutningsnummer. Takk for at du kom, for ellers hadde det blitt en kjedelig fest for oss. Takk for alle som kom til meg. Ja. Takk skal du ha. Takk skal du ha.